absolutt vende meg til å ja, være den eneste jenten på gymmen veldig mange ganger og, og sånt. Men egentlig veldig bra. Så det som treningsmiljøet mitt kan jeg ikke si at jeg har merket noe sånn mannsjovinistiske tendenser. I hvert fall ikke mot meg. Cecilie, first lady, Breiko! Det jeg vet at boksing jo livet mitt. Det jo det jeg brenner for, og det i hvert fall det som i planene mine. Så ja, jeg liker jo ikke å sammenligne meg med noen, men at jeg kommer til å dedikere meg til, til boksing 100%, det helt sikkert. Jeg veldig disiplinert, veldig rutinert. Jeg veldig innstilt på når jeg vil noe, så gjør jeg alt det jeg kan for å få det til. Så jeg gir meg ikke lett. Det jeg vet om henne at hun en tøff bokser. I hvert fall utifra de boksekampene jeg har sett av henne, så, så ser jeg at hun har en høy rytme og tåler mye. Så, så jeg tror nok at det blir en tøff kamp. Jeg undervurderer henne ikke i det hele tatt. 8 runder, hvis du skal se for deg det mest sannsynlige scenariet, hvordan blir det? Hvordan blir kampen, tror du? Jeg trener for å være i full form i 8 runder, men hvis jeg kan greie å avslutte før, så, så jo alltid det en stor bonus. Men ja, det alltid vanskelig å si. Men det jo på en måte det som alltid målet, å bli ferdig før, før tiden. Ja, hun har vunnet EM-beltet. Det måtte hun dessverre gi fra seg på grunn av skade. Hun fikk ikke forsvart det i desember. Hun har prolaps i nakken, men også vunnet WBC sitt silverbelte. Og har 10 strake seire. 2 av de har kommet på knockout. I kveld møter hun en tøff motstander, Rachel Ball, 3 ganger verdensmester i kickboxing. Og en av kampene hun gikk i fjor ble faktisk kåret til beste fighten i Midlands-regionen. Var et veldig blodig oppgjør som hun vant. Hva det som venter Katarina Tanders? Hva slags kamp det vi får nå? Det blir en tøff utfordring. Det en bra motstander i Rachel Ball. Flere ganger verdensmester. Har vært overbevisende i sine 4 kamper som profesjonell. Dette blir spennende. Og så ser vi at hun litt høyere, Rachel Ball. Hun har en rekkeviddefordel. Hva tenker du om det? Det som jeg har sett er at hun vil oppleve en fighter som høyere. Tanders har møtt mange mye lavere fightere, og så er hun mye hurtigere, så det ligger veldig mye tempo der. Det som kanskje vil være forskjellen er at hun er vant med å bruke beina sine, så kanskje har litt sånn bred fotstilling som gjør at Tanders klarer å finne ut av henne. Men tempoet tror jeg kan være utfordringen til Tanders i dag. En bekymring jeg har personlig for Katarina Tanders er at hun sliter med en liten forkjølelse. Hun har også slitt med å komme ned til vektgrensen. Er det grunn til å være bekymret for ham? Jeg håper ikke det, men det jo klart at en forkjølelse kan virke inn på den fysiske formen i kampen. Det håper jeg vi slipper å se her i dag. Jeg håper og tror at hun kommer til å gå 8 gode runder, om ikke færre. Steike, en seier her for Katarina. Da hun tett på å få en sjanse på VM-titlen, Roar. Ja, det her ligger like før det. Nå har jeg jo vist over så lang tid det har prestert, og får jeg med seg her, så er det en kort vei opp til en større titel. Det nærmer seg tid for innmarsj. Trukka, ringannonser, står klar i ringen. Thomas, jeg vet at dette er en kamp som du også gleder deg veldig til, og spent på. Ja, jeg veldig spent på denne kampen her. Det en skikkelig 50-50-kamp. Og det ikke alltid så ofte det det. Vi skal høre på Trukka Koistos. Ladies and gentlemen, coming up next, 82-minute rounds of action in the super featherweight division. Let's welcome the fighters in. Joining us first in the red corner, Rachel Ball. Her står Rachel Ball fra England. 3 ganger verdensmester som kickbokser. Kommer inn med 4 strake seire som profesjonell bokser. Hun høy, slank, og hun viste veldig stor selvtillit i intervjuet ved innveiingen. Hun var meget bestemt og mente at hun var i veldig god form, og hun hadde ingen som helst problem med å komme hit til Norge for å møte Katarina Tanders. Ser bestemt ut i det går inn der. Veldig bestemt.
Og vi vet jo at bokserne på de britiske øyene knalltøffe. Det mange fightere der. Og denne jenta har drevet med kampsport siden hun var 7 år gammel. Nå hun 27. Altså 20 års kamperfaring. Det ikke småtteri. Ja, jeg må ærlig innrømme at jeg selv litt bekymret også. And now, ladies and gentlemen, would you please welcome to the blue corner, Katharina Thunders. Katharina Thunders. Norsk-spansk. Eller norsk-spansk-svensk hun faktisk. Faren fra Spania. Moren en norsk-svensk. Her kommer hun da. Kommer hun med 10 strake seire som profesjonell bokser Katharina Thunders. Og hun har også bakgrunn som kickbokser. WBC International Champion og har tidligere vært Europamester. Har slitet litt grann i denne oppkjøringen, ikke minst på å komme ned i riktig vekt. Det ikke så lenge siden hun hadde en prolaps i nakken også. Så det noen av grunnene til at det ekstra spenning rundt denne kampen. Og den også stipulert til hele 8 runder. Ladies and gentlemen, the 3 judges scoring this fight at ringside will be Andre Herk, Arne Arnchen and Marita Varoy. Referee will be Sigmund Ågård. Introducing to first the fighter in the red corner, wearing gold and black, weighing at 60 kilograms. She joins us with a record of 4 wins and no defeats, hailing from Aldridge, United Kingdom. Please welcome Rachel Ball. And now introducing the fighter in the blue corner, wearing black and white. She weighs 61 kilograms. She has scored 10 straight wins, including 2 KO victories and no defeats. Fighting out of Oslo, Norway. Let's hear it for Katharina Thunders. Ja, da det bare siste instrukser da fra kampleder Sigmund Ågård. Det en del høyere, som vi kan se, Rachel Ball. Det vil også si at hun har lengre rekkevidde. Ja, da denne kampen i super fjærvekt i gang. Han treffer med jabben begge to der. Med en fin jab der, Katharina Thunders. Prøver seg med 1-2, Rachel Ball. Høyre, også en venstre til kroppen, og en god jab der også fra Thunders. Holder fin avstand der, Katharina Thunders. Stuper inn. Hurtig 1-2 fra Ball. Tar og føler på hverandre litt grann her i åpningsrunden. Det jo vanlig. Ikke rett inn og brenner all kruttet. 1-2, men så går hun fram og treffer med gode hukker der, Katharina Thunders. Hun høyre over, venstre ned og oppe. God start der fra Thunders. Jobber til kroppen, og det var det hun hadde bestemt seg på forhånd også. Jeg skal inn og grave inn spesielt den venstre nede, og den går inn der. Hun gjør seg selv litt åpen også på vei inn da.
ganske jevn åpningsrunde, men jeg synes det var en runde som vi skal sette til Katarina Tanders, 10-9. Bøyer seg ganske bra der, Tanders, som gjør det vanskelig for Rachel Ball å treffe rent. Runde skal settes I gang. Jeg gikk selv på pute med Katarina Tanders på mandag, og det kjentes ganske bra ut. Og rett på sak her nå, Tanders. 1-2 fra bål. Har vi inn og jobbet I kroppen der, Katarina Tanders. Blir tatt litt på vei inn da. Svarer med en tung venstre jab. Prøver å stikke jabben, har ikke helt feste der, Rachel Ball. Ja, en tung høyre der fra Tanders, og så går det rett ned med venstre til kroppen da. Nok en høyre som går inn. Tunge slag fra Tanders. Treffer også Ball med en venstrehook på innside. Men det der inne Tanders kan ligge og grave inn de kroppslagene. Vil ut av hjørnet der, Rachel Ball. Det tror jeg hun gjør smart I en ny høyre over da. Ovenifra ned fra Katarina Tanders. Det er litt tungt her nå, Tanders. Beveger seg nydelig. Høyre over, venstre til kroppen. Nok en gang. Og igjen. Ja, herlig runde der av Katarina Tanders. Og hun tar den 10-9. Ja, det ikke Europamester for Forosjøen. Og internasjonal champion også. Kryper seg sammen og bare går inn for å pumpe på til kroppen. Da. Se på den høyre der. Knekker I knærne der, Rachel Ball. Bruker tyngden godt fremover, Katarina Tanders, I disse slagene da. Sa det at enten skal hun ligge på god avstand, eller så skulle hun kjøre på innover. Seconds out, round three. Tredje runde I gang, stipulert til 8. Stikker jabben der, Rachel Ball. Rachel Ball. De der gikk I garden. Kommer hun til å prøve seg, tror jeg.
venter på muligheten for å komme angrepet sitt. Tung i venstre jab fra Tanders. Høyre over, men den hadde ikke feste. Prøver seg fremover nå, Tanders. 1-2, venstre høk. Og de kroppslagene da. Høyre over og venstre ned igjen. Avslutter bra her nå, Tanders. En to, men de går i garden. Skal ikke telle. Høyre over fra Tanders. Ja, det var en jevn runde det her. Ja, det jevna seg alt litt ut da i tredje runde. Fjerde runde i gang. Steller seg litt mer i dobbeltgard nå, Katarina, og da får Paul feste. To fra Paul. Dekker seg fint, Tanders. Har ganske god kontroll her nå. Høyre over, venstre til kroppen. Og venstre opp etterpå. Venstre ned opp igjen fra Tanders. Puster litt tungt, men det er ikke så rart. Hun er forkjølet, Katarina Tander, så da blir det litt tyngre å puste, selvfølgelig. Høyre over, venstre til kroppen. Rachel slår seg ut. Treffer med en god venstre der, Rachel Ball. Roper mye hjørne til Rachel Ball. Det er ikke alt som går inn. Mye går i garden, som sagt. Under halvminutt igjen da, av fjerde runde. Da angriper Tanders igjen. Avslutningen her nå fra Tanders. Avslutter best. Rachel Ball litt i tvil, men ja, det var en jevn runde.
Og det er flere igjen under, så må man bytte på litt. Og så runden knepen da til Rachel Ball. Femte runde er i gang, stipulert til 8. Tetter seg sammen og går fremover her nå, Katarina Tanders. Ser skarpere ut. Ja, bedre her nå fra Tanders. Like bedre når hun har begge hendene gått oppe. Høyre over og venstre etter kroppen. Fungerer stort sett hver gang. Og hjelp fra publikum her også, Tanders. Ny høyre som går inn. Ja, det er bra her i denne runden fra Tanders. God venstre jab. En to fra Rachel Wall, men den går i garden. Teller ikke. Ja, jeg er imponert over Katarina Tanders her nå. Ny høyre. Den er altså redusert. Men det virker ikke sånn her nå. Så litt tung ut i tredje og fjerde. Men så kommer hun tilbake her i femte og stepper opp. En to fra Rachel Ball. Det er Katarina Tanders som presser på. Venstre nede oppe. Pukken altså. Han liker ikke å bli presset der, Rachel Ball. Ja, det her er uten tvil en runde til Katarina Tanders, 10-9. Sjette runde er i gang. Katarina Tanders oppe her mot tøffe Rachel Ball fra England. Venstre huk fra Ball. Han går fremover her og prøver å få den venstre inn da, nede oppe. Tanders. Hopper inn venstre nede opp igjen, Tanders. Ja, den går inn. Det er lett å overse disse kroppslagene, men det er ikke bare er det tellende treffere, men det slår kreften ut av Rachel Ball. Robby traff ikke helt. Hun presser på. Stort sett hele tiden er Katarina Tanders. Ja, venstre ut fra Tanders. Den var bra. Kjente den, Ball. Brygger og en ny venstre fra Tanders. Ja, venstreuken fungerer veldig bra. Hun timer det godt. Ja, høyre-venstre der fra Rachel Ball.
noen fine der, Rachel Ball, men det var ikke nok til å vinne runde. Den setter vi til Katarina Tanders, 10-9. Vi er i gang med syvende runde. Ja, går rett på sak her, Rachel Ball. Treffer med venstre der, Tanders. Legger seg fint i overkroppen. Det er det vanskelig for Rachel Ball. Treffer stadig vekk med den venstre, Tanders. Treffer med jabben begge to. Det er mer tyngde i Tanders sin. Prøver å stikke jabben og flytte seg der nå, Rachel Ball. Ser ganske kontrollert ut her, Tanders. Jeg synes hun bokser bedre og bedre. To fra Rachel Ball. Det blir tatt litt på vei inn her nå, Tanders. Hun bokser bra. Så går hun inn da med den høyre over og venstre til kroppen. Signaturkombinasjonen til Katarina Tanders. Pumper inn den venstre nede. Avslutter oppe. Liker ikke det, Rachel Ball. Høyre over igjen. Ja, nydelig utført der fra Katarina Tanders. Høyre kryss fra Ball. Ja, det er ikke noe tvil, sånn som jeg ser det. Ny 10-9 runde. Da er det bare en runde igjen da, denne tøffe kampen. Katarina Tanders oppe her mot råsterke Rachel Ball fra Storbritannia. 2 minutter igjen. Og slik jeg ser det, så trenger Rachel Ball en knockout for å vinne. Beveger overkroppen sin veldig bra her, Tanders. Beveger seg, stikker jabben bra her nå, Rachel Ball. Ja, jobber nede igjen da. Pumper inn i slagene, graver seg inn med venstre. Tanders. Men jeg må si at hun har taklet det. Denne kampen er mye bedre enn det jeg frykta på forhånd. Selv om hun ikke er på sitt beste her, Tanders, er hun veldig bra likevel. Selv med sykdom i kroppen og med en
nakkeprolaps for ikke så alt for lenge siden, så leverer hun her I Arndal. Høyre over. Kjente den ball, svarer med 1-2. Presser på, treffer med venstre igjen. Svarer på innsiden av Rachel Ball. Straks bare minutten, eller halvminutt igjen av kampen. God venstre fra Tanders. 1-2 fra Ball. Klarer ikke å komme seg nå. En bra høyre uppercut også fra Tanders. På innsiden der, venstre til kroppen. Bare sekunder igjen av kampen. Ja, herlig kamp. Og jeg ender opp med 78-74 I favør Katarina Tanders. Vi går over til studio. Ja, engelskmennene de så selvsikre ut og strakk armene I været. I hvert fall gjorde trenerne det. Katarina Tanders klemmer sitt støtteapparat fra Spania. Og dere begge imponert over det hun leverer I dag. Fam, hva det som imponerer deg mest? Ja, virkelig. Hun hadde initiativet fra, fra start til slutt. Presser fremover, trykker inn sine treffer. Spesielt liker jeg den overhand, bakre overhand som hun leverer gjentatte ganger. Rett på haken til ball. Hun eliminerer avstanden. Distansen som Ball hadde vært. I dag var hun råbra. Ja, hun har begynt å få signaturslag til kroppen. Hun dobler opp og kommer over med høyre, som treffer til tider klokkerent og får lille knekken I der. Men det som imponerte meg var at hun klarte å holde tempoet. Jeg var bekymret over at du kom til å møte for høyt tempo, men det taklet kjempegodt. I denne gangen var det hun som satt tempoet, det var hun som presset, det var hun som tok ringen, var sjefen I dag. Og Thomas har alle rundene, bortsett fra en til Katarina Tanders. Deler dere den oppfatningen? Var dere trygge så på at dommerne gjorde det samme? Ja. Jeg har akkurat det samme selv. Kanskje en til til, men da lar jeg tvilen være til gode til Tanders, som jo har gjort det så bra. Ja. I tillegg så vet vi at hun har slikt å komme ned I vekt, det topper krefter, og hun har en forkjølelse I kroppen som heller ikke på noen måte positivt når hun skal inn I en fight. Ja, absolutt. Det ikke positivt. Det kan tappes for krefter, men I dag var hun veldig god. Thomas, nå vi spente på hva dommerne tenker. De enige med deg, eller har de en annen oppfatning? Ja, vi får se da. Det var ikke helt riktig, Christian. Jeg hadde to runder til Rachel Ball, altså 78-74 til Tanders. Men det likevel veldig klare siffre til den norsk-spanske jenta. Vi skal vente og høre hva dommerne har kommet frem til. Men jeg blir veldig overrasket hvis I hvert fall hvis Ball får seierne. Vi skal høre. Rounds of boxing, we go to the scorecards. Here are the score totals. Andre Herk had it 78-74. 78-74 Arne Arntzen, 76-76 even. 76-76. 79-73 in favor of your winner by majority decision. Let's hear it for Katarina Tanders. Ja, klart Katarina Tanders. Men urovekkende, en dommer har faktisk uavgjort. Helt på trynet, spør du meg. Ikke bra dømming det der. Mikael Høk, må jeg si, dømte veldig bra, det samme som meg, 78-74. Og vi skal høre litt fra Katarina her. Ja, dommeren ikke helt enig, men det blir seier, Katarina. Hvordan opplevde du denne fighten? Nei, veldig bra. Men jeg tror at I femte runde, eller fjerde runde, jeg tror jeg har ødelagt tåten min. Så jeg har noen å se på den da. Så jeg måtte bruke veldig mye venstre hånd, så det var, ja... Litt vondt at det skjedde. Ja, det jo bare I rekken av mange ting som ikke har vært optimalt inn til denne kampen. Du har vært forkjøla, du har slitt med prolaps, du har slitt med å komme ned I vekt. Altså, ja. Hvordan har inngangen vært? Nei, det egentlig veldig bra. Til tross for alle de tingene der, så jeg veldig glad for å være tilbake I ringen igjen. Og man må være klar for alt som skjer. Så det gjør en bare sterkere, så det... Hva har det vært energitappende på en måte? Vært ekstra utfordrende med tanke på at motstanderen du har fått her I kveld er veldig tøff? Ja, jeg var veldig klar på at det skulle være en tøff kamp. Så ja, det var litt energitappende, men
Men ja, det sånne type kamper jeg liker å gå, så jeg synes egentlig, jeg koser meg veldig, ja, til tross for hånda mi. Ja, hvordan kjennes den akkurat nå? Ja, nei, ikke så veldig bra. Da tror jeg du skal rett og slett få lov til å gå og behandle den, ja. Ja, tusen takk. Gratulerer med seieren. Takk, takk, og takk til publikum her i dag. Det var veldig, veldig bra å bokse her. Ja, ingen tvil om at den charmerende jenta veldig populær og falt i smak hos publikum her. Og det at hun har en skade i hånden i tillegg gjør ikke seieren.